Hei på deg. Hva skjer? Hvem som er på besøk? Det er noen av mine seere som dukka opp utafor vinduet mitt. You got a friend in me. You got a friend in me. Nå er det klart for fredagssjokoladen. Fredagssjokolade, det er da altså, det er en ny sjokolade hver fredag. Jeg kan jo ta en liten kjapp runde med hvilke sjokolader jeg har tatt til nå. Sprø, Kina, M, vilnøtter, lakrissjokolade, Portland, melkesjokolade med smil, krokanrull, sjokoladekongler, Lion White, dronningsjokolade, Milky Way, Chocololi, Strato. Så da skal jeg da gjette på hva som er dagens sjokolade. Det er da ikke en av de sjokoladene her du har tatt det nå. Det er en ny sjokolade. Jeg kan gi dere et lite hint. Det er en god gammel norsk sjokolade jeg snakker om i dag. Der har vi den! Riktig! Pablo Egg, du er riktig. Crispo er dagens sjokolade. Gratulerer! Her har vi den. Dette her er da den lille utgaven av Crispo-sjokolade. Den her er ganske sjelden. Det er i grunnen stort sett butikker. Stort sett bare den der svære utgaven. Så stort sett bare i det der automatene på toget som har den der lille utgaven. Helmaksnall! Jeg var en tur innom Burger King i dag og tok en sånn helmaksnall. Roserød og svart ruta bukseseler. Og her har jeg mine elegante fargerike bukseseler med rundinger. Og her har jeg mine grønne bukseseler. Og her har jeg et par litt sånn gammeldagse. Og her har jeg lilla bukseseler.